Norge et land med store muligheter innen landbruk. Bønder følger med på mat og marked for å finne ut hva de skal investere i sin gårdsbruk. De følger utviklingen for å sikre en bærekraftig og lønnsom matproduksjon i fremtiden. En som har god greie på dette Reidar Økstaelv, bonde og landbruksekspert fra Fagerstrand, Nesodden. Ja, du, det jeg driver med da, det jo økologisk landbruk. Og det som med økologisk landbruk at det en plattform, kan du si, for bærekraftig utvikling. Ja, det jeg synes viktig da, det jo, altså du ser kyra på beite. Ja, de eter gresset, helt naturlig. Uten at jeg har sprayet inn noen jævla kjemikalier og dritt og lort, for at de skal ha det bra. Og de har det faen meg bra også. Ja, ja, så var det disse klimaendringene da. Ja, det skumle saker. Det vil jeg bare si først. Men så det jo det at i Norge så har vi så jækla mye utmark. Kua kan bare gå hvor de vil, vet du. Det blir kanskje litt varmere og litt villere vær og våtere og sånn. Men vi vikinger, vet du, vi blir vant til det. At jeg prøver å forbedre Norge på den måten, for vi har så jækla mye udyrka mark. Og det jo derfor vi har et utrolig stort potensial, kanskje til og med det største i hele verden. Ja. Midt i de globale utfordringene bor vi i det rike oljelandet Norge. Vi har nok penger til å importere varer i massevis fra utlandet, og vi importerer hele 50% av maten vi spiser, i tillegg til 50% av kraftfôret vi gir til husdyrene våre. Er dette bærekraftig? Når i dag som har begynt å bruke mer kraftfôr og gjødsel, og det inneholder nitrogen og fosfor. Og det som greia med de to kjemikalene, det at det ødelegger så jækla mye av naturen til Norge, og det jo det viktigste med dette landet. Og jeg vil at vi skal fremme dette og få bøndene til å slutte å bruke av disse jævla kjemikalene. Ja, jeg veldig opptatt av det gode gamle ordtaket. Bedre føre var enn etter snær. Vi må ha mat og drive effektiv landbruk, men vi må også huske på fremtiden.